Mest sannsynlig så husker du bare en brøkdel av det du har i bordet di. Så det første du gjør, det er å tømme den helt, og så sorterer du med hard hånd. Du skal beholde det du vet at du kjente å bruke, eller det som betyr noe ekstra for deg. Resten er det bare å selge, eller gi vekk, eller kaste. For å lage et skikkelig system og utnytte plassen maksimalt, så er disse hyllene veldig lure. Sånn! Nå er det lettere å få oversikt. Særlig hvis alt kan stables til høyde. Hvis du skrur opp noen kraftige kroker, så kan du henge tunge ting som sykkel, eller redskap eller ski på. Sparer du masse plass. Det er ofte irriterende mørkt i en bod, og da er disse her LED-listene her helt geniale. De kan seriekobles, og da blir det så lyst at du slipper å kave rundt i mørket. Nå er du klar for det aller beste, nemlig å lage et skikkelig system. Det er lurt å legge ting i samme kategori i samme boks. For eksempel leke i en boks, og elektriske ting i en annen. Det er veldig praktisk med gjennomsiktige bukser i en bod, så slipper du å rote gjennom alle tingene dine for å finne det du trenger. Når kulda setter inn, så tar du fram den lufttette boksen med vinterklæ, og så fyller du den med sommerklæ i stedet for. Hvis du har litt dårlig med plass i boda, så er disse vakuumposene her gull verdt. Og på et blunk, se på dette her, så vil du spare masse plass. Hvis du merker vakuumposene med etiketter fra for eksempel en sånn maskin, så har du full oversikt over hva de inneholder. Det du bruker oftest, det er det lurt å plassere nært døra. Det du bruker sjeldnere, det kan få plass lenger inn i rommet. Bare husk én ting. Tyngste tingene nederst, lettest øverst. Helt til slutt, husk at nøkkelen til et ryddigere liv, det er å legge ting på plass med en gang du har brukt det. For når du har orden i boda, da er alt i orden. Abonner på denne kanalen. Hvis du trykker her, så får du se en ny film. Klikk der oppe, så får du alle produkter du trenger for å få orden i livet ditt. Vi ses!